Kan du si meg hva det er du gjør nå? Jo, jeg skal dra og gjøre noe med livet mitt. Han er tilbake om 3 kvarter, Max. Det er jo du! Du er jo han fyren i stykket som alltid får paier i trinne. Jeg er DJ Dog i dag. Vennene mine kaller meg... Ja, jeg har ikke egentlig noen venner. Du burde bli med på eventyret. Det er noe seriøst loket med han fyren her. Jeg hørte dem si noe om å stjele dukker. Oh, mamma mia! Vi kan ikke redde alle her. Planen er å improvisere. Det er ikke noe plan. Fremåt! Jeg kan ikke bli våt! Ja! Din fantasi kan skape ting som aldri har eksistert før. Don, jeg er vennen din. Ta hånden min og stol på meg. Jeg er DJ Doggy Dog. Yeah,